It's Tiskmat. Tiskmat? Tiskmat. This is nougat. It's famous in Germany. På Sveio skole har eleverne med fag i internasjonalt samarbeid besøk fra skoler i Tyskland, Italia og Frankrike denne uka. De er veldig hyggelige, og hvis du må bare tørre å gå bort til dem, og så begynner de liksom å snakke. Og så er det sånn, du må ikke tenke at du må snakke engelsk, det er bare sånn, de inkluderer alle på en måte. Italia, de er veldig inkluderende. Så dere har vært borte og snakket med mange av dem? Ja, vi har fått noen venner liksom, altså, som vi liksom er med litt og snakker med. Vi har jo blitt veldig godt kjent med de som bor i, hos oss, hjemme hos oss da. Hvordan virker det som de har det i forhold til dere? Jeg har merket at skolen begynner klokka 8, og så er de ferdig klokka 1. Og så de spiser ikke på skolen, så de har lunsj fra 1 til 2. Og så har de liksom lunsj, middag og sånn senere enn det vi har. Så de har liksom middag i 8-tida. Veldig glad for at vi ikke har det. Det har vært veldig interessant å bare måtte snakke engelsk når du er hjemme. Det er veldig uvant. Vi ble jo å snakke norsk, men hvis du snakker norsk med familien, så forstår de jo ikke. Så du vil jo inkludere dem. Pappa synes det er veldig bra at vi får noen på besøk og sånt, men mamma er litt annerledes, for hun er ikke så flink engelsk. I dag åpner de utstilling for å vise frem sin kultur. We visited some places in our city and yeah, we showed it to show what we lived from in the past and what we live from now. I think it's a really good and rich experience because firstly that's a country really different of France for the landscape and everything, and also the spirit Norwegian, that's really good to meet other people and speak English. I'm really amazed by everything. I'm like a child. I'm like, oh my god, that's amazing. Everything here is really cute, and the people, the Norwegian, are just so kind, and that's really, I don't know, that's really good. And this is that show that we can live together and we can share something. But then the king of Sardinia, Victor Emmanuel, conquered the North Italy, while the Italian hero Giuseppe Garibaldi conquered the South Italy. Kultur er vel og bra, men menneskene som skaper den har nok kanskje vært det mest interessante. Klart at de har ulike matvaner sånn når de kommer hjem til norske familier. De er overgitt på at de spiser middag så tidlig, sånne type ting. Og det har det så godt av oss å oppleve sammen, sant? At de lærer noe av det. Det er jo kulturelle møter. Men det de finner er jo på en måte mest det de har sammen.